President, jeg må si det var ganske spesielt å høre statsråden refse Høyre for å ta ned mindreforbruket i politiet, når statsråden selv bare for under en uke siden selv kuttet over 360 millioner, mer enn det nedtrekket som Høyre tok. Men det var ikke det som var mitt spørsmål. Det er neppe tilfeldig at justisministeren ikke trekker frem domstolene i sitt innlegg. Ikke et ord om det. Det skyldes nok at regjeringens forslag i realiteten innebærer et kutt på 102 millioner for neste år. Og det er før regningen for den meningsløse reverseringen kom på bordet. Så mitt spørsmål til statsråden er, hvordan ser statsråden for seg at domstolene skal oppfylle målene til Stortinget når hun ikke bevilger pengene, eller la de beholde domstolsreformen? Statsråd. Pengene som er endret i nysalderingen på politiet, det er fordi at vi ikke har fått leveranser på utstyr og andre ting som ble stilt i år. Det blir overført til neste år. Så når Høyre kutter nesten 380 millioner i politiet, så er det virksomhet i politiet, og det må Høyre svare for. Man kutter også over 103 millioner i kriminalomsorgen. Og det er feil at regjeringen har lagt inn et budsjettkutt på domstolene. Domstolenes bevilgning for 2023 er høyere enn den var i 2022. Det er en kostnadsvekst i domstolene som alle sektorer sliter med. Det er veldig krevende, det forstår jeg også, men det er ikke riktig at det er et budsjettkutt på 100 millioner i domstolene, sånn som representanten hevder. Ja, det er jo veldig rart at alt det som kommer av innspill fra domstolsadministrasjonen selv hevder at det er 102 millioner som blir nedtrekket for neste år. Men mitt neste spørsmål er at regjeringen vil altså reversere domstolsreformen og dele opp budsjettkapitlene og redusere domstolsadministrasjonens handlefrihet over bevilgningene. Og i et brev til justiskomiteen datert 25. november så skriver altså samtlige sorenskrivere, første lagmenn og jordskifteledere, sitat, at regjeringens budsjett vil svekke domstolens uavhengighet som den tredje statsmakt og vil kunne føre til redusert effektivitet og kvalitet i våre avgjørelser. Sitat slutt. Det stemmer også dårlig med det statsråden hevder i forhold til budsjettet for domstolene. Og hva er statsrådens syn på brevet fra domstolen, fra sorenskrivere, førstelagmenn og jordskifteledere? Statsråd Møll. Domstoladministrasjonen har hatt sitt eget budsjett før. Det hadde de frem til 2018. Da ble domstoladministrasjonens budsjettkapittel slått sammen med domstolenes driftsbudsjett. Hvis man går inn i proposisjonen, som da ble lagt frem av daværende Høyre-regjering, og leser begrunnelsen, så har ikke det noe med uavhengigheten til domstolen å gjøre i det hele tatt. Begrunnelsen for det var økt fleksibilitet i budsjettene, sånn at det var lettere å flytte penger mellom domstoladministrasjonen og driftsbudsjettet til domstolene. Den fleksibiliteten er fortsatt ivaretatt i regjeringens budsjettframlegg gjennom en overføringsfullmakt. Forskjellen er at vi vil få synlighet rundt når man eventuelt velger å overføre mellom de postene. Så jeg kan ikke se at dette påvirker uavhengigheten. Og det er ikke riktig, som jeg sa, at det er et kutt fra regjeringens side på 100 millioner eller et nedtrekk. Budsjettposten er høyere for 2023 enn 2022, men det er en krevende kostnadsvekst, som jeg også forstår at domstoladministrasjonen synes er krevende.